Visste du at Equinor nå jobber med å få godkjent et helt nytt oljefelt? Wisting. Hvis Wisting blir godkjent, vil dette bli verdens nordligste oljefelt. Equinor de vil produsere olje fra Wisting fra tidligst 2028 og så i 30 år. Det vil si 8 år etter at verden må være i null utslipp for å unngå oppvarming over 1,5 grader. Det er et mål Norge har forpliktet seg til gjennom klimaavtalen som vi signerte i Glasgow. Wisting det er en klimabombe i Arktis. Både FN og det internasjonale energibyrået sier at det ikke er plass til et eneste nytt oljefelt hvis vi skal unngå katastrofale klimaendringer. Og olje fra Wisting det vil skape mer enn 200 millioner tonn CO2. Det tilsvarer utslippet til hele Norge i 4 år, eller det årlige utslippet til 50 kullkraftverk. Attpåtil så skal feltet bygges rett ved den sårbare iskantsonen, et svært viktig område for flere dyre- og fiskearter som isbjørn, krill og sjøfugl. Iskantsonen det er motoren for livet i Arktis. Her lever tusenvis av arter, og mange av disse vet vi er spesielt sårbare for oljeboring. Og Wisting kommer ikke bare til å bli miljøødeleggende, men også dyrt og ressurskrevende. Wisting skal elektrifiseres med kraft fra land. Det er strøm vi kunne brukt på grønn industri i stedet. Vi i Greenpeace krever at Wisting stoppes. Bli med oss og legg press på politikerne på Stortinget, så søknaden blir avvist. Om vi greier å stanse godkjenningen av Wisting, vil det være en historisk seier.